Hallo, det er Tore. Hei, Tore, mann. Det er søstre her som ringer deg. Hallåi. Hei, Trude. Alt vel? Jo, da skal ikke klage. Jeg subber rundt opp i leiligheten og lever livets halvglade her, jeg. Så jeg skal ikke klage. Sikkert folk som har det jævligere enn meg, vet du. I Darfur og i Somalia og i Irak. Jeg var sykemeldt fra Babyland forrige uke. Jeg tror kanskje jeg dratt på meg sånn der kronisk utmattelsessyndrom med sånn der ME. Jeg var så himla sliten da jeg kom hjem fra jobb her om dagen. Men jeg går vel over av seg selv hvis jeg tar noen vitaminer, en flaske Smirnoff Ice og en runde med vibrator, tenker jeg. Ja, det er greit. Jeg tror det, men hvis du tror at det er ME, så må du få sjekke det, for det kan jo være litt alvorlige greier, det kan du ikke det? Jeg merker at spenningen er på vei ut av kroppen allerede, jeg tror man. Hva driver du med nå? Dæven, den satt der. Der satt den som skulle være, ja. Er det greit at du ikke onanerer mens vi snakker sammen? Slapp av, Tore, mann. Vi har badet nakne sammen vi mange ganger da vi var små. Ja, jeg husker det, men da var vi jo unge, Trude. Hvordan går det med Ømer, da? Tyrkeren? Nei, det går så bra med tyrkeren at Ømer, han klarer seg, da, vet du. Jeg har ikke sett den de siste par dagene. Tror han har noen smugleropplegg på gang. Enten så er det kjøtt, eller så er det katt. For alt jeg vet, så kan stå opp i tollen på Gardermoen med en hockeybag med katt og en finger i rassen, Tore, mann. Det er ikke første gang for å si det på den måten. Ja. Nei, vi lever i et forhold der vi ikke blander oss så mye borti hverandre, vi. Så lenge han ikke treffer andre damer eller tjener penger på trafficking, så blander jeg meg ikke borti, nei, Tore, mann. Nei, det er veldig liberalt og fint, da. Tror jeg kanskje har en kule i det venstre brøstet, ja, Tore. Kan ikke du komme opp og kna meg litt etter jobben, da? Kjenne etter om jeg har fått brøstkreft? Kan ikke Ømer gjøre det? Det er liksom litt rart at jeg skal drive og... Ja, hvis du skjønner. Det er så rart at jeg spør broren min om jeg kan kna og elte pattene mine på jakt etter kreftsvulster. Fy faen, Tore, det er søskenkjærlighet. Ja, det skal jeg si deg. Jeg skal ikke antaste deg da, vet du. Men hvis du vil, så kan jeg sjekke deg for prostatakreft, din lille fløtepuss. Jeg vet akkurat hvor kjertet han ligger. Jeg har gjort det mange ganger på Ømer. Ja, jeg sier ellers takk, jeg tror det. Ja, gjør du vel. Ja. Kanskje jeg smelter på tjukken igjen, da. Jeg er ikke helt sikker. Det kan være at jeg er litt oppblåst i magen etter noe gammel sushi-takeaway som jeg åt forrige dagen. Hadde ligget en uke, da, men jeg stekte den opp igjen og greier, da. Smakte helt dårlig, men du vet jo aldri med den japanesermaten. Stikker uansett opp på Volvo at i ettermiddag og fjerner fosteret, hvis det er det det er. Eventuelt så tar jeg en tarmskylling, da. Så anyhow, så blir du ikke onkel på en stund, da, Tore, mann. Nei, men det er jo greit, det, da. Kan ikke du ta så komme opp en tur etter jobba? Jeg har fått i meg litt tabletter igjen, jeg da. Ikke noe å snakke om, altså. Bare litt solpidem, sopiklon, immoban, flunipan, mogadon, og så har jeg prøvd litt grann allopam nå. Rohypnol, mianserin, tolovon, barbital, middagsolam, skal se hva står det her da, saleplon, vival, stensolid, rivitril, dormicum, sobril, apodorm, sanor og vinylbital. Men du kan jo stikke opp for å sjekke om AMK har vært og pumpa meg. Og så kan du ta med deg en pakke med familie der, da, vet du. Og en 4-pack med Pepsi Max. Så koser vi oss med America's Funniest Home Video. Så kan vi gjøre det, Toreman. Det kan vi gjøre til Trude. Ja, så koselig. Ja, da ses vi etterpå. Ja, ses etterpå da, Toreman. Det gjør vi. Ja, klar jeg, vet du. I like måte. Du er broren min, du. Ja, det er jeg. Ja, det er så fint, Toreman. Ja, fin. Klar jeg. Ja, ha det. Ha det da.